Oppgave 4. Skissen overfor viser en rettvinklet trekant og tre kvadrater. Arealene av de to største kvadratene er 64 cm i annen og 100 cm i annen. Jeg velger bare å skrive 64 og 100 fordi jeg ikke har plass til å skrive det inn i ruten min, men det betyr at det står 64 cm i annen og 100 cm i annen. Så nå skal vi bestemme arealet av det minste kvadratet. Så det vi da gjør, det er at vi skriver opp hypotenus, altså læresetningen, og den er katt i annen pluss katt i annen, altså katet i annen da. Men jeg skriver på kortet til katet i annen. Er lik hypotenus i annen, på kortet til hyp i annen. Så den kateten, er lik hypotenus i annen. Men her kjenner vi hypotenusen og den ene kateten. Så da må vi skrive hyp i annen, hypotenus i annen, minus katet i annen, er lik katet. Ja, så da kan vi bare kalle den for katet 1 og den for katet 2. Så da har du hypotenusen i annen, som vi har der, minus kateten i annen, som vi har der, er lik katet i annen, som vi da har der. Så da har vi 100 centimeter i annen, minus 64 centimeter i annen er lik 36 centimeter i annen. Da har vi funnet arealet av den. Fordi da har vi tatt 100 som vi har der, centimeter i annen, minus 64 centimeter i annen. Og da fikk vi lik 36 centimeter i A. Så A, som vi da kaller for areal, A er lik 36 centimeter i A. Så står det, bestem lengden av den korteste siden i trekanten. Da har vi jo at A er lik 36 centimeter i A. Og for å finne den siden, så kan vi da si at S da, hvis vi kaller den for S, S er lik kvadratroten av 36, og S er da lik 6. Jeg kaller S, den står da for side. Så det der, det var svaret på oppgave A, 36 cm i A, og det var svaret på oppgave B.